faen! Se her da! Det 5 meter under båten. Ja, du må faktisk slippe ut litt. Du må fordele, mens Virvel må på en støttige plass på skolen. Ja, jeg har rett og slett kanskje det. Blitzbåt, da går den for så vidt ut til båten, da bakker vi. Nydelig, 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 nydelig. Den er diger, altså! Kanskje vær over han, da. Fy faen, den er stor! Den er langt over 100 kilo, altså. Den er svær. Jeg tror det går fint. Jeg tror vi berger den. Den er langt over 100 kilo. Men er det en gang nå snur den rundt? Ja, hvis den ikke får denne inn i kjeften. Den er jo under båten nå. Ja, den går under så. Ja. Jeg tror det går bra. Ny brems har du. Her er haisommertakter, her nede i overflata, i Håbrand i motlys. Bare slipp den inn. Den sitter i hvert fall i høyre munnvika, og det er rimelig overbevist om. Fy faen, bifangst under tunafiske. 100 kilo pluss Håbrand, altså. Så bare svinge inn stangen der, er den inne på lideren. Den er langt over 100 kilo, altså. Den er svær. Målebånd. Målebånd. Vent litt. Kan du... Kan du oppmerke? Hva veger det, tror vi? Den er høy rundt 150. Jeg vil legge... Ja, den verker ut. Den verker ut hit enda. Vi må tenne å se over den portommen. Der. Og så er det helt andre dyr som har initiativet her. Jeg kjører nå. Skal jeg slippe den? Du kan bare slippe den nå, altså. Der er den løs. Og der pisker den ned. Der går det igjen. Der går det større av snella. Lars! Tommene! Det er det.
Der er den. Sving og mye fart, så går det. Hvis ikke fisken gjør det sammen. Det bare å fortsette å svinge. Da kommer han. Se her nå. Ja. Giant bluefin ut. Koble inn og ha autopilot. Trykk på auto. Kommer du? Kommer du? Kommer du? Kommer du? Kommer du? Kan jemand... Ja? Kann ich nach vorne ziehen?